Hei, jeg heter Ketil Høyen og er da melkebonde i Vestvågøy kommune, midt i Lofoten. Bruket har levert feilfri melk i sammenhengende 15 år. Velkommen til gårds. Det er jo selvsagt flott å være bonde i Lofoten og følge årstiden og denne spektakulære naturen jeg har rundt meg hver dag. Så jeg gleder meg over. Vi har et godt jordsmonn, og det skyldes at det er dannet på fosforrike bergarter. Og det er nok det som gjør at folk har slitt seg ned her i, langt tilbake i tid. Kombinasjonen med at folk henter ressurser fra havet, gjorde nok det at vi kan vise til at Nordens største langhus av vikingetida ble lokalisert akkurat til det området som jeg er bonde i dag. For å få en god melkekvalitet, så må dyrene ha det bra. Så dette med dyrevelferd og kvalitet på melka, det henger ihop. Det beste med å være bonde, det er jo at du skaper noe hver dag. Det kommer nye dyr, det er spennende, og du kan glede deg over å se mer den jobben du gjør, at det gir et resultat. Jeg syns det var jo artig at eldstesønnen min, han Audun, har vært i lag med meg på gården her fra 1. august. Så han har vært med på kvalitetsarbeidet for å komme i land og få sølvtina. Og vi jobber veldig godt i lag og har det veldig trivelig. Jeg følte særlig nå de siste årene at du var klar over at du har kanskje mulighet for å innfri kravene til 15 inntjeningsår sammenhengen. Det ble jo litt spennende, så det er jo litt artig å kanskje senere se tilbake på som melkebonde at man har klart å innfri de kravene. Så det er jo en liten tilbakemelding på det arbeidet som er gjort, at du kan glede deg over det.